riktig vei? Nei, det vet du ikke. Så du må bare... Kan man da kan klare en sånn som helikopter å lette litt sånn, eller det... Ja da. Ja, ja. Jeg styrer en sånn. Det er fint, ja. For da må jeg gjøre noe innen de tre sekundene, ellers så stopper den, og nå den... Ja. Eller nå den disarmert seg. Nå den disarmert, ja. Så du må gi litt tråttel inn i tre sekunder, så går den. Det klart, når du slapper ned på bakken, så vil den gå i tre sekunder før den. Ja, det litt den bak. Det riktig. Ja. Ja da. Ja, den går helt fint. Det står jo normalt ut, det. Ja, dette eksempelet går superbra. Tidligere takk. Den veien. Ja, ja. Kjente å bli supert det der. Kom an. Ja, du må gi inn litt til så han kan. Han jobber litt mot seg selv i og med at han har kontakt med bakken ennå. Det er jo når han kommer opp i lufta, den... Er det farlig å flytte på den? Sånn? Eller går den helt på sur? Nå er liksom dette rett for meg, og da blir... Ja, nei, det er... Det var veldig sånn, sånn som du er nå til å begynne med, veldig forsiktig og alt det der. Men det er bare å få den opp i lufta og begynne å fly. Ja, det er jo over det jeg går med først, da. Her ja, det er jo dønn fint. Har du sett? Her er jo rolig i forhold til helikopter da. Ja. Ser du, du må nok justere gain litt, det ser du allerede nå. Ja, men jeg synes han drar den ene veien. Ja, ja. Det... Nå slipper jeg stikker helt. Ja. Men det kan ta noen sekunder før den på en måte vender seg på at det holder seg i ro, holder posisjon. Noen ganger så må man justere GPS-en nå, for å få det til å stå helt i ro. Den var jo veldig lunet, da. Jeg tenkte det her var mye humle. Nei. Men selvfølgelig, den er jo lett, da. Den går jo veldig enkelt. Ja, men... De motorene har mye å si, og det er god kvalitet, vet du. Men i GPS-en så skal du også holde seg her, skal du ikke det? Jo da. Han drifter den, ja. Ja, men du må bare gi deg litt tid. Det har noe med gain å gjøre det også, ikke sant? Og vi har en teori om at temperaturen har litt å si også, da. Ja, den var lett litt, da. Ja. Den holder jo lett. Det er litt mye rundt, da. Det er en flott modell, altså. Bare få på masse lys, men så... Ja. Jeg må bare prøve å lande litt. Ja. Kan ikke fly sånn i 10 minutter, så jeg ikke kunne lande. Ja. Så går den fremover på en linje. Har du også løpt noe over? At den går fremover på en linje? Nei, at den går fremover på en linje. Ja, ja, ja. Ja da. Jeg kan på at kanskje jeg skulle vært igjennom og oppsette slik vi roter oss bort i kagenten nå. Sjekke med pateten. Ja, sånn ja. Så vi ikke gjør et eller annet galt. Men, ja. Men da er den like lett å ta opp, altså den er også egentlig... Ja, ja, ja. Det er bare posisjonen som ikke virker. Da vil den bli mer sånn driftende. Sånn, men den vil jo fortsatt rette seg selv opp og sånn. Men da...